Morgen. Meg har dere ikke sett før i dag, og nå er det kvelden. Klokka er 6, jeg står utenfor jobben til Pia og venter på henne. For hun er ferdig på jobb. Skal vi se om jeg har et sted å sette den. Der kan vi sette den. Kanskje ikke. Sånn. Ja, Pia er ferdig på jobb, så jeg har kommet og hentet henne, så nå skal vi hjem. Og vi har snakket om at vi skal bytte soverom, men vi må se om det går. Vi har en del å ordne på rommet vårt, så da kan hende vi må gjøre det først før vi bytter. Så vi får se. Jeg og kjæresten har vært ute på litt shopping i dag. Det er jo søndagsoppe. Og når det er søndagsoppe, da drar man ut. Det er merkelig, ass. Det er... Men vi fikk faktisk tak i et par ting han trengte og sånt, så det var jo kjekt. Det har også vært en liten diskusjon i kommentarene fra vloggen i går, som jeg tenkte jeg bare skulle nevne kjapt her, og si det at jeg kommer ikke til å stoppe å prate om kjæresten min, fordi det, altså, jeg må nesten nevne den, fordi at det forklarer hvor jeg er mange ganger, og jeg kommer ikke til å slutte å prate om den heller. Altså, han er nå såpass viktig del av livet mitt, at jeg kommer ikke til å slutte å nevne han, bare fordi at han ikke har lyst til å være med på kamera. Jeg synes også det var utrolig dårlig gjort, egentlig, å liksom slenge fra seg det at hvorfor han ikke var på kamera, hvorfor han ikke hadde guts til det, liksom. Da ble jeg litt irritert. Fordi at det her går ikke på guts i det hele tatt. Det går på at det er ikke alle som har lyst til å plestre ansiktet sitt på internett. Det er ikke alle som har lyst til å være, la oss kalle det en offentlig person da. Og jeg mener at jeg er en offentlig person, men jeg er kanskje mer offentlig enn mange andre. Og det er det ikke alle som har lyst til. Og det må vi bare respektere, rett og slett. Jeg kan si det at han har blitt mer åpen for det å være med på en video, men jeg kommer ikke til å legge noe press på han og sånne ting. En annen ting som har skjedd er det at på min private Facebook-side så har det jo stått at jeg er i et forhold med Petter Drrrø. Han het ikke det ekte navnet sitt på Facebook igjen, fordi han er en privat person og hadde ikke lyst til å ha det der. Det som har skjedd er at noen har rapportert han, for det er en sånn rapporter-knapp-ting. Noe som gjorde at han ikke fikk beholde Facebook-profilen sin hvis ikke han la inn det ekte navnet sitt. Det er det en person som har gått inn og gjort. Petter er ganske sikker på at det er en som kommer fra oss. Jeg har prøvd å si det at nei, det er det ikke. Jeg håper jo ikke at det er det, for det synes jeg blir litt sånn... Altså... Han må få lov til å være privat så lenge han vil være det. Så jeg er fortsatt på det at jeg tror ikke det er en av seerne våre som har gjort det. Han tror det. Og det må han få lov til å tro, fordi at det er faktisk en person som har rapportert han inn. Sånn at han er nå ikke på Facebook lenger, fordi at han hadde ikke lyst til å ha navnet sitt her, og det skjønner jeg. Igjen, respekterer det han har lyst til. Bare sånn... kjapt. Jeg kommer ikke til å slutte å prate om den. Synes man at det er irriterende at jeg prater om den, så driter jeg å se på videoene. Fordi det her er faktisk, vi vlogger for å vise dere livet vårt. Og han er en del av livet vårt. Og det kommer ikke til å forandre seg. Så synes man vloggene var bedre før, så får man heller gå tilbake og se på gamle vlogger, tenker jeg. Så tenkte bare jeg skulle snakke kjapt om det, fordi at det er en sånn ting som, jeg synes det ble veldig unødvendig og veldig frekt. Det å skulle på en måte begynne å kritisere han for at han ikke vil være med i videoer, fordi at... Og for det første så kom det her fra en person som ikke heter sitt eget navn på YouTube, har ikke bilder på YouTube. Altså, man kan ikke kritisere noen når man ikke gjør det samme selv, hvis dere skjønner hva jeg mener. Eller hvis man gjør det samme selv. Sånn at nå bare legger vi det dødt. Han dukker opp når han vil, og hvis ikke han vil, så vil han ikke. Da kommer han ikke til å dukke opp. Så sånn er det bare. Men nå ser det ut som Pia begynner å bli ferdig, så da skal vi ta vår sin tur hjem. Ta vår sin tur hjem, vi skal hjem og bli der. Pia skal filme en storytime-video hvis ikke hun har gjort det, og så skal vi filme... Oi, jeg er litt trøtte. Så skal vi også filme en snack-video i dag. Yay! For nå er vloggen snart ferdig. Herregud, det her har gått fort.
Det er helt utrolig, altså. Jeg blir huggeren i huet. Men sånn er det. Desember går, og det er 6 dager til julaften. Woohoo! Hva har vi sittet og sett på? Fuller House! Hva syns du? Jeg liker det. Jeg syns det er gøy. Team Matt, eller Team Steve? Team Steve! Team Steve! Ja, men det er bare for at... Altså, ok, Matt er ok, liksom. Han er 9. Han er jo mer enn ok da, ja, men da. Det er jo et eller annet måte, og ikke, vi klarer jo ikke helt å slippe Steve. Nei, fordi at jeg var sånn, åh, DJ og Steve, når jeg var liten og så på Full House, var det sånn, åh, Steve var jo drømmefyren. Japp. Mest fordi han hadde en appetitt som var ustoppelig. Mhm. For mat. Og så det håret. Ja, jeg liker han. Team Steve! Eller Team Steve, som vi også kaller det. Nei, jeg synes den er kjempemorsom. It's a big nisse. Selvfølgelig er det det. Pia, det er bare 6 dager igjen til julaften. I know. Vi har nesten ikke noe. Hva skal vi gjøre når julaften har vært? Hva skal vi åpne hver dag? Ja, nei, altså, nå er det jo ikke kalenderet. It's sad. Vi skulle hatt en sånn egen kalender som gikk til nyttår, og så skulle vi hatt en sånn egen kalender som gikk ut i januar. Ja, men skal du... Share what you're doing. Find your inner beauty and let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Ok. Dette er Gentle Eye Makeup Remover. Kult, jeg visste ikke at de hadde det en gang, ja. Med chamomile, sier jeg det riktig. Men gud, sminkefjerneren pleier det å lukte veldig. Jeg tror det at jeg er tett i nesa. Og så snur vi... Oi, hvor var den da, tror du? Her. Hvorfor står det en N der, tror du? True loving. Nature. Right. Nature loving... Ingredients, sikkert. Juicing. What do we juice? Well, I don't know. Jeg tror hele poenget er at du ikke kan lese det før. But I like to try! Nei, men jeg likte den her. Altid på jakt etter en sminkefjerner som fjerner sminka. Stort sett alle sminkefjerner gjør det, men... Det eneste som jeg... For jeg har de som det står Gentle Eye Makeup Remover på. Mm. Eller ikke... Altså, Gentle Makeup Remover. De har med å være sånn der typisk sånn der at du må gnikke og gnu så veldig. Det er ikke sikkert den her er sånn. Nei, det er det som skal bli spennende å se, da. Testing. Da må vi legge ut på Gobi Snapchat og Instagram. Woop woop! Vi er seine med kalenderen i dag. Ja, klokka er 11:50, og vi har fortsatt ikke åpnet den før nå. Det var fordi vi ble så wrapped up i Full House. Jeg ler meg hjert innimellom. Altså, for det første så synes jeg det er morsomt fordi at Kimmy har jo... Altså, hun er jo ikke... Altså, det er jo egentlig ingen av dem som har forandret seg sånn veldig. Pluss at vi... Altså, det her er vår type humor som holder, da. Ja. Og så liker jeg de episodene når alle sammen, når liksom sånn som Danny og Jesse og Becky og Joey og alle sammen er der. Legg igjen en kommentar og fortell oss hvis dere pleide å se på Full House, og om dere er Team Steve. Nei! Team Steve! Eller Team Matt. Japp. Yep. Hvis dere har sett Full House da. Fordi at dere ser på Full House, det hjelper jo ikke. Nei, det har det ikke. Hvis dere har sett Full House, så fortell oss hvem dere heier på. Mm. For vi er jo Steve begge. Og hvis ikke dere har sett Full House eller Fuller House, så ligger alt på Netflix, så dere bør gå og se på det, for det er en utrolig fin serie. Moro. Nå skal... Å nei! Hva skulle vi? Jo! Du skal åpne kalender. Haja! Og i dag er det 18. It is. Ser du uniformen min som henger bak hudpia? Nytt. En sløyfe. Vent, nå holder jeg akkurat over der man filmer. En sløyfes. Du har virkelig sluttet å spise en sjokolade, eller? Ja, men jeg er så lei. Ok. Så sjokoladekalender er ikke det beste som Pia skulle hatt? Nei. Nå snudde jeg den her, ja, og tallene står nå opp ned, så det her blir litt komplisert når vi skal redigere, tror jeg.
Blir det money? Blir det money? Show me the money! Oh my god, det er forferdelig lyd! Ja. Jeg legger også merke til at vi vinner aldri når jeg sier det. Så don't show me the money! Hjelper det? Altså, hun her da, skrapedronninga, som bruker 20 år på skrapen. Vi vant 50 kroner! Gjorde vi det, eller? Ja! Fordi jeg sa don't show me the money! Se! Da, I lost it. Der. Let me focus. Se der! Også en stav! Det er ikke det det heter. Candy cane. Ja. Hvor mange candy caner har vi nå da? Vi mangler en til, og så vinner vi 50 kroner der også. Ja, for nå har vi vunnet 50 ganger. Neida. 50 kroner tre ganger. Yes, vi er oppe i 150. Jeg husker ikke hvor mye vi betalte. 100. 100. Så vi har jo vunnet 50 kroner. For å si vi sånn. Er i pluss! Sånn, så tar vi den interessante. Ja. Oi, oi sånn. Du er ikke i fokus i det hele tatt. Kicks. Vent da, du er ikke i fokus. Ja, men så fokuser da! Der. Ja, men vi skal bruke tid på dette også, vi. Ja, men... Oh, what is it? What is it? Det er... Ansiktsmaske. Oh, men fikk ikke vi det? Vi fikk en sånn ansiktsmaske tidligere også, gjorde vi ikke det? Jeg mener at vi har fått jo, en sånn... Jo, men det var sånn skitmaske... Filma jeg deg liksom fra øya og ned. Det var en sånn skitmaske-ting. Det var det. Det her er en sånn, bare sånn... Og det virker som det er ganske mye sånn at vi kan få prøvd den begge to. Ja, jeg tror vi kan få prøvd begge to, men det her er Miracle Worker. Face mask, give skin a 5-minute facial turnaround, creating glowing luster. Og hvem vet hva det betyr da? Jeg sier men jeg følte egentlig ikke med på hva du sa. Det eneste jeg fikk med meg var luster. Skal vi se. Og det vet jeg ikke hva er. Ansiktsmaske som fjerner døde hudceller og urenheter i dybden, samtidig som porene trekker seg sammen. Påfør masken på ren hud i cirka 5 minutter, og skyll så bort med vann. Så du skal ikke ha den på deg så veldig lenge da. I like it. I det siste, så har Facebook begynt å oversette ting for meg. For tydeligvis så føler ikke Facebook at jeg kan engelsk. Så de føler at de må hjelpe. Og det hadde vært helt greit. Hadde de bare oversatt noe som virket fornuftig i det hele tatt. For da skal jeg lese, jeg tok bildet av en spesiell sak i sted, for jeg tenkte jeg skulle dele det med dere. Det er da... Rob Kardashian, aksjer linjer fra hjertet, de dro fra meg. Åh, stakar. Liksom, det er fra da, er Rob Kardashian shares heartfelt message, they left me. Altså, aksjer linjer fra hjertet, hva i svart er det for noe da? Jeg skjønner ikke hva de, altså, også, hvem er det som oversetter det her? Jeg skjønner at det må være Google Translate eller noe. Altså, og bare sånn å si fra at neste delen er ikke egnet for små barn. For nå kommer det et stygt ord. Men her om dagen, så var det da, jeg ble sånn, for det første så hadde de skrevet det med store bokstaver, fordi at det ordet de hadde oversett det fra, var også i store bokstaver. Men det var da om enten Kylie eller hun andre. Kylie Jenner, og så er det Kendall. Ja, en av dem har gitt ut en kalender, hvor de er litt sånn, mindre påkledd, for å kalle det. Eller hva det er for noe, jeg vet ikke, jeg har ikke sett så veldig mye på det. Men Facebook hadde da igjen vært snille og oversatt dette for meg. Så det sto bare, jeg tror det var Kendall. Vi sier at det var Kendall, det kan enda være feil, men Kendall Jenner rævkjøres av fansen etter kalenderutgivelse. Og jeg bare, seriously people, hva i alle dager? Og så er det jo sånn at du kan vurdere oversettelsen, og jeg bare en stjerne med en gang. Og så står det sånn, se originaltekst, ja. Og jeg tenkte, dette blir gøy, for det at null, altså jeg vet ikke hva rævkjøres er på engelsk engang, og jeg tviler på at man brukte det i en nyhetssak. Så jeg liksom bare, ok, se original oversettelsen. Og det var da et eller annet sånn, Kendall Jenner slammed by fans. Og jeg bare, no freaking way at slammed oversetter til rævkjøres, unnskyld. Men Facebook, skjerpings.
Og hvis du først skal oversette ting, ikke bruk Google Translate. For eller den til Marcus også, i stad. Ja, hopper, og liksom, det var sånn, altså det er null, makes null sent. Så bare så sier fra Facebook, alltid en stjerne når dere oversetter ting, fordi det makes no sense. Du må alltid se oversettelse for å skjønne hva de prater om. Så nå er det tilbake til å være egnet for barn. Jeg hadde selvfølgelig avsluttet vloggen innen jeg så den nyeste videoen til Helle i går. For ellers så hadde jeg snakket om det i går, for jeg satt jo her med tårer i øya og bare glisa. Men Helle har lagt ut nytt cover, og det er av Maria Mena-sangen som jeg la ut om på Instagram når hun har oversatt Coming Home for Christmas. Er det det han heter på... Home for Christmas heter sangen hun har hatt. Og så har hun nå oversatt den, eller det er en annen som har oversatt den da, men det er jo fortsatt hennes sang. Og jeg så hun synge den på NRK P3, for de hadde lagt ut et sånt klipp av det på Facebook. Jeg og Guro hørte den første gangen, fordi Cortado sangen på julekonserten som vi var på, men... Den, altså, for det første, jeg synes den norske versjonen egentlig er bedre enn den engelske, men når Helle synger den, så er den jo bare så nydelig. Helle har jo en så fantastisk stemme. Så jeg hadde snakket om det her i går, hadde jeg ikke avsluttet vloggen, men derfor så gjorde jeg en sånn liten mental note med at jeg måtte ta og så huske å nevne den i dag. Og det gjorde jeg. Yay me! Men nå tror jeg vi skal si natta sånn at vi får... Godt, det var ding, Petter. Vi vil også si gratulerer til håndballjenten i dag, som vant gull. Er det det den heter? Vi vant finalen. Jeg vet ikke hvordan finalen det er, eller sånn. EM var det ikke da? Ja, den vant i hvert fall. VM? Et eller annet, det slutter på EM. De kom først, og vi vant. Whoop, whoop. Yes, som dere ser, jeg og Guro er fryktelig sportsinteressert. Veldig. Vi fikk høre fra butikkdama på Meny på Mosporten at finalen gikk i dag. Så peiling hadde vi. Men i hvert fall, vi sier takk for oss og natta, og så ses vi i morgen. Ha en flott start på uka. Jeg synes det er litt rart, fordi at siden jeg har vært på jobb i dag, så har jeg ikke på følelsen at det er søndag i dag. Nei. Men jeg vet, jeg klarer ikke... I start hadde jeg på følelsen at det var lørdag, men... Nå så klarer jeg ikke helt å plassere dagen, så det at det er mandag i morgen, det har gått meg, det klarer ikke jeg helt, så jeg må bare huske at jeg må på jobb i morgen. Pia klarer ikke å plassere dagen, faktisk. Men dere får plassere mandagen der han skal være, og så ses vi i morgen. Altså mandag. Natta. Mwah.